søndagskvelden her på TV6 er som alltid preget av krim- og spenningsserier, og hvert øyeblikk ser du motiv, etterfulgt av Revenge klokka 22, der Emily er redd for at Charlotte ikke kan hjelpes når hun nå graver seg lenger og lenger ned. Programmet blir ivaretatt av bilforsikring fra Sparebank 1. Og P4s radiofrokost med Silje Stang, Bjørn Forlund og Daniel Høglund. Kjærlighet ved første blikk. Look at this. What do we need to do to get this place? Disse to vil hjelpe deg med å realisere drømmen. We need to find a way to spend very little but make a dramatic effect. You never know how well something's built until you try and take it apart. Wow. I think this is something the buyers are going to love. Kjøp og salg med eiendomsprøvene. Torsdag 22.30 på TV6. Rule number one. Never let suspects stay together. Get your hands in the air. Rule number two. Always wear gloves at a crime scene. I knew that. Rule number three. Don't believe what you're told. Double check. Den beste måten å løse en forbrytelse på er å gå tilbake til begynnelsen. Welcome to NCIS. NCIS, mandag til fredag, 20.30 på TV6. Mat er næring for kroppen. Men skikkelig god mat er næring for både kropp og sjel. And it's delicious. This is what makes the world go round. More. Excited, dude. Jamie Oliver deler oppskriftene som gjør vanlig mat. I love it. Til ekstra god mat. Oh, unbelievable. Jamie Olivers kosemat, tirsdag 21.30 på TV6. Warlords of Draenor. Boost to level 90 instantly. Available now. Den delen av hjernen som hjelper oss å vurdere risiko og konsekvenser heter frontallappen og utvikles senere hos gutter. Hvis en gutt velger å kjøre for fort, kan det rett og slett være fordi han er umoden. Command.com tilbyr alle de kjente norske spillautomatene og de største jackpottene. Akkurat nå gir Command.com alle nye kunder Norges feteste bonus. Sett inn 100 kroner og få hele 500 kroner å spille for. Prøv Command.com på din mobil eller PC nå. Jeg er så glad. Hurra, julekveld for Dabul, Jesus for... Wait, Nick, what does julekveld mean? It means world peace, AJ. Okay, cool. Da listin, stjernen, som en sol og... Engle sang sa. Mange interessante kamper denne helgen, både i engelsk, fransk og spansk fotball. Se hvilke som er mine favoritter på unibet.com. Skippy! Wake up! The dog is dead, son. No! Skippy, wake up! Skippy! Skippy! You're alive! Med Nonstop Large kan du streame ca. 7 timer film per måned. Selvfølgelig med superrask 4G-dekning. D-Juice, billig moro.
Ok, så du er forkjølet, har influensa, hodepine, muskelsmerter, feber, men du har ikke tid til å være syk. Du prøver de samme gamle greiene, fortsatt syk. Prøv nye Theramin. En varm drikke med paracetamol som absorberes raskt i kroppen. Gir lindring ved feber, forkjølelse og influensa. Og innehåller C-vitamin. En 3-in-1-løsning som virker innen en halvtime. Prøv nye Theramin. Styrken ligger i hurtigheten. This is our world. And this is our world. Er det flaks sånn, takk? Er det flaks sånn, takk? Lykke til. God jul! Er det flaks sånn? Just like the novels we had only skimmed through. I'm keeping myself calm. Nå har vi knallgode juletilbud på Sony Z3 og Z3 Compact med opp til 12 måneder Spotify Premium på kjøpet. Og hvordan skaffer jeg meg dette? Da kan du gå inn på nett.no eller besøke en av våre 60 butikker. God jul! God jul. Hilsen Netcom. Nå er det endelig jul og spar, med tilbudningen andre har. Nygrillet kylling, enkelt måltid for store og små. Minus 40%, det får du nå. Sjokoladeelskere, den er til dere. Store Freia sjokolader, minus 30%. Trenger jeg si mer? Spar. Alltid tilbud på noe godt. Eventyrfilm på TV3 nå. Indiana Jones og Krystallhodeskallens rike, en klassiker der altså. Her på TV6 får vi spenningsserier på rekke og rad. Flere trusler venter Philip og Elisabeths familie i The Americans klokka 23 i kveld. Men aller først, Motiv.